Pelsdyrnæringen risikerer å bli nedlagt hvis den ikke rydder opp umiddelbart, mener landbruksministeren. Lars Peder Brekk truer i dag med å trekke sin politiske støtte til næringen etter avsløringer om grov dyremishandling ved flere pelsdyrgårder. De har kniven på strupen. Hvis de ikke greier å rydde opp, så står den politiske støtten til næringen for fall. Ingen som skal ha noe mer fra sekkene sine nå? Nei. Nå skal vi besøke en pelsfarm i Sogn og Fjordane, hvor de har rev og mink. Vi har vært der tidligere, og vi skal nå tilbake for å se hvordan forholdene er nå, eller for å dokumentere det. Ja, når det gjelder dette med behandling av dyr og hvordan de har det, så er det jo klart at det er et spørsmål som kommer inn. Hva er naturlig adferd for dyrene? Og det er ikke sånn at det er ikke bare det de liker å gjøre det, de kan gjøre det hvis de har anledning. Men de ofte føler denne trangen til å gjøre det. Og for rever er det da nødvendig å kunne grave, og derfor har de også det behovet for å grave. De har jo store hi med mange innganger og utganger, og du kan se de graver, jeg har sett det mange ganger. De graver bare nedover. Om vinteren så fjellreven går jo berserk på sne. Ikke sant? De graver huler hvor det skal være full fart. Og om sommeren også. Men det er klart, i pelsdyrsammenheng så har de ikke sjanse til det. Det bare lesser på med den generelle frustrasjonen som disse dyrene helt opplagt må føle. Samme som man kan si om det med å løpe rundt, gjemme seg og snike litt grann, og gå inn i buskene og løpe over de store viddene. De får jo ikke ut noen ting av disse naturlige adferdsinstinktene, kan vi si. Da begynner vi å nærme oss farmen, så da skrur vi på walkie-talkiene. Og grunnen til at man bruker walkie-talkier er jo at vi har ikke noe ønske om å konfrontere bonden eller å treffe på folk. Vi ønsker bare å ta oss inn på farmen, filme, dokumentere forholdene og ta oss ut igjen uten at vi har blitt oppdaget. Nå er vi jo ved farmen. Dette er jo en typisk norsk pelsfarm for så vidt, men denne farmen har strømførende bånd satt opp over hele gjerdet. Og det er det man ser på mange norske pelsfarmer nå, at de gjør det de kan for å holde det mer skjult, det de driver med. Det gjør de da ved alarmer, strømførende gjerder, det de kan for å hindre folk i å dokumentere hvordan det foregår. Jeg synes måten pelsdyrnæringen driver på i dag er absolutt på en måte som man ikke lenger kan si dyr tilfredsstilles med de grunnbehovene de har. Det ser man også gjennom opptak at dyr er veldig ofte rastløse og har veldig unormal adferd i sin tilstedeværelse i sånne forhold. Dette sier egentlig alt om måten dyrene blir holdt på. Man må tenke på at disse dyrene er ikke domestiserte. De har en veldig høy grad av en vilt instinkt i seg og vil være mye vanskeligere å tilpasse en verden som vi ønsker skal være veldig kontrollerbar. Så dessverre tror jeg ikke at dette fører frem på den måten som er i dyrenes interesse. Nå kom det en bil, og vi lurte litt på om vi kanskje utløste en alarm. Så da måtte vi løpe bort. Det er sånn som kan skje. Men det vi tenker nå er at vi skal dra til neste farm. Ja, det blir det samme med mink også når det gjelder behov for naturlig adferd. De er som sagt veldig bundet til vann. De har sine områder, altså revirer, som de da forsvarer med nebb og klør, ikke nebb da, men i hvert fall klør. Og svømmer og fanger fisk og mange tenker seg, ja, når de er i bur så slipper de det med å fange fisk. Reven slipper jo å gå på jakt.
så tror man at da blir reven veldig glad, eller minken veldig glad. Men det er jo ikke tilfellet, for de får ikke gjort det de har helt grunnleggende instinkter for. Dette er tredje år på rad hvor vi besøker pelsfarmer rundt i hele landet. I 2008 så var vi på over 100 farmer i alle fylkene som har pelsdyroppdrett i Norge. Og i fjor så var vi på ca. 45 farmer, og i år så har vi besøkt over 30 farmer rundt i hele landet egentlig. Man kan se at dyr generelt mistrives i bur ved at de inntar en atferd som de overhodet ikke har i naturen. Dette kjenner vi igjen fra mange andre dyrearter som vi har sett blant annet i dyrehaver. De står og vever med hodet, de går rastløst rundt i en helt utilsiktet atferd, altså det er ingen normal bevegelsesmønster. Dette snakker alt om hvordan dyrene har det. De får ikke utløp for sine normale handlinger og begynner å gjøre ting som overhodet ikke ser normalt i naturen. Pelsdyroppdrett har ikke endret seg over de siste årene, selv om det er hva bransjen og politikere ønsker å tro. I 2002 så kom jo dyrevernmeldingen, og da stilte jo den daværende regjeringen et slags ultimatum til pelsbransjen, at de skulle rydde opp i næringen innen de nærmeste årene for å fremdeles skulle ha lov til å fortsette. Men etter det så har man jo sett mer og mer av hvordan hverdagen på pelsfarmer faktisk er. Ja, der har vi dette med behov for aktivitet. Det er jo helt fælt å se på. Dette er de dyrene som liker å løpe og har det der i seg at de må få tilfredsstilt aktivitetsbehovet. Og så har de en meter kanskje å gjøre det på, frem og tilbake. Netting som har ganske store hull, slik at det er nok ikke så veldig behagelig. Det undrer meg at de som driver det kan se på dette hver dag og sove godt om natten og si revene mine, de har det sikkert godt, for de hopper hele dagen. Nei, det vil jeg ikke se mer på. Nå har vi kommet inn på farmen. Det er en revefarm. Man kan se bortover at han har flere skur med masse rev. Og de har bare en så liten plass å bevege seg på hele livet. Med en liten hylle. Og her er det både avlsdyr og valpene som nå har blitt noen måneder gamle. Og revevalpene lever til de er som 6, 7, 8 måneder gamle. Og de blir drept på vinteren og født på våren. Man kan jo se at mange av dyrene er ganske redde. De er jo ikke vant til mennesker i det hele tatt. Men vi prøver alltid å gå veldig forsiktig rundt på farmen når vi er her. Og ikke stresse de opp enda mer. Da kan vi se en bit her. Han er nok underlegen og tar veldig lite igjen. Han sitter jo og spiser på nakken hans. Dette må jo ta lang tid å opparbeide et så stygt sår. Helt utrolig. Han hvite stakkeren, han mangler jo ører, der ble jo bare noen blodige stubber. På begge sider, der ser man, og fy, der ser man jo rett inn i ytre øregang. Forferdelig, de er jo... Jeg lurer på, det ser ut som det ene øyet, dette er jo helt grusomt. Der ligger jo halm og jord eller ekskrementer sikkert oppi det ene åpningen der. På det ene øyet på han hvite der, og så ser det ut som det er helt gjenklistret. Ja, han åpner ikke øyet. Nei. Den går jo ikke, man kan jo ikke gå heller normalt, den der. Dette var noe av det verste jeg har sett. De har begynt å spise på hverandre, Det er bare en generell frustrasjon. De har det bare så forferdelig i forhold til hvordan de skulle hatt det, at du kan si adferden mer og mindre brutt sammen her. Det er hele brutt ned. Det blir på et lavmål av destruktive aktiviteter som de bare får ut. Skittent og felt. La merke til hvor store hull der er i nettingen her. Det er jo med store problemer de klarer å bevege seg på de svære nettingene der. Dette tjener norsk landbruk til stor skam. Stor skam.
Når man inne på pelsfarm, så det en veldig sånn rar følelse som preges av en veldig, veldig sterk lukt. Fordi all avføring og alt går jo bare rett ned i bakken. Så det en sånn veldig spesiell lukt som møter deg allerede liksom før du kommer inn på farmen. Og det ofte mye lyder fra dyr som graver på nettingen eller løper fram og tilbake, eller dyr som skriker eller bjeffer eller hyler. Her det en rev som tydeligvis veldig frustrert. Han graver og graver på nettingen for å prøve å komme seg ut, for å ha noe å gjøre i det hele tatt. Og det veldig vanlig å se. Stereotypisk ser vi på absolutt alle farmene. Jeg har til og med sett rev som har gravd så mye at de har bløt på tøttene, så de slutter aldri å ha noe. Det ingenting annet å gjøre. Det jo helt jævlig. Har den ikke hale, eller? Noen tror ikke det. Den har ikke noe hale. Her enda en uten hale, da. Her ser vi at i alle disse burene som det rever som mangler hale. I år så har vi dratt ut på nytt, og forholdene helt like. Fordi dette det som pelsdyroppdrett. Det det som normalt. Pelsdyroppdrett dyr som står i bur, løper, vandrer løst rundt omkring, biter på nettingen, graver, prøver å komme seg ut, biter på seg selv, biter på de som de står sammen med. Så det på en måte ikke mulig å drive pelsdyroppdrett på en annen måte. Det det som premissen for det når du putter ville rovdyr inn i bur. Her det en rev som mangler et øye. Eller det ser ut som han har fått en veldig kraftig øyebetennelse, så man ser ikke det her. Det nesten borte. Vi går ut nå. Vi bare går bort til gjerdet, så du kan sitte der litt tid. Vi vet jo hver gang vi drar fra en pelsfarm at det dyr som kommer til å bli drept og kommer til å ende opp i en pelskrage eller som en pelskåpe. Men likevel så vet vi også at ved at vi viser hva som faktisk skjer der, så kan vi bidra til at det stanser. Da føler jeg ikke at det noe alternativ for oss, annet enn å fortsette å gjøre det. Fortsette å vise folk hva som skjer på pelsfarmene, og fortsette å be folk om å ta stilling til det og til å handle mot det. Jeg mener det eneste konklusjonen som står for meg som man bør gjøre, det bare bite i det sure eplet og si dette går ikke. Vi må bare legge ned, sånn som vi har gjort i en god del andre land. Vi har bare sagt dette går ikke an. Og det ikke fordi man kunne kanskje regulert det man tenker seg. Det jo det man tenker seg i Norge. Man regulerte på en litt annen måte, litt bedre. Men det går bare ikke. Det går bare ikke. Særlig ikke når de som aktørene, både på driftssiden og kontrollsiden, svikter så kapitalt som dette. Dette kan jo hverken departement eller tilsynsmyndigheter eller industrien selv forsvare i det hele tatt. Men det går bare ikke. Denne industrien må bare legges ned. Her må mennesker ta ansvar. Hvis det koster noe å få en næring ut av et marked, så må samfunnet sørge for at de stakkars menneskene som holder på med dette, ikke må fortsette å gjøre det fordi det en økonomi som må reddes. Da må man ta et grep, og så må man si at her må dere omstille dere på noe. Det vil ikke være første gang i verdenshistorien at en aktivitet må opphøre. Fordi at man kan ikke holde på her i årevis og diskutere frem og tilbake. Det det som provoserer meg mest i sånne saker som dette. Vi bør lage en frist og si at ut året 2010 gis det dispensasjon. Etter 31.12. så finnes ikke oppdrett av det i Norge. Ferdig arbeid.